26. april er det 80 år siden tyskerne teppebombet den spanske byen Guernica, som i praksis ble jevnet med jorden. En historisk hendelse som har inspirert kunstnere som Picasso, og nå også vår lørdagsgjest, Vebjørn Sand. Ja, hei, Anne. Du vet jo hvordan det ligger an med den bilen, eller? Vebjørn Sand ringer tvillingbroren Aune i New York, der han har bodd og malt i 17 år. Vi er her, vi står her og venter nå. Nå forbereder han utstilling i en annen brors atelier på Tjøme. Nå skal den være her nå hvert øyeblikk, altså. 70 malerier fra den spanske borgerkrigen, da tyskerne for første gang luftbombet og tilintetgjorde en hel by, Guernica. Nei, men du kan si at dette er jo den største utstillingen jeg noen gang har hatt. Og det er helt klart det beste. For vi kunstnere, vi har jo en lang foredlingsfase, da. Her er Louise, ja. Han var altså 14 år gammel når han opplevde angrepet. Vebjørn Sand har møtt Louis Iriondo i Guernica flere ganger. Tidsvitnet gjemte seg i skolens bomberom 26. april for 80 år siden. How many people were in here? It was just packed, yeah. Det er utrolig å tenke på. Opp her, langs elven og opp dalen, så kom det altså til sammen 50 fly. Og i løpet av 3,5 timer så jevnet de da Guernica med jorden. Nå er det opptatt igjen, ja. Verdens ende, langt fra New York. Vebjørn Sand ser ferder fra Vestfoldsiden av fjorden nå. Sist julaften hjemme hos mor og far på hjemstedet Hvaler, Østfold, falt han og brakk beinet. Og jeg måtte på sykehus operere, så. Og da tenkte jeg, nå drar jeg ikke tilbake til Trump Care. Nå blir jeg i Norge. Hei Sand, dette er fra Atelier Sand. Er dere langt unna, eller? Den ideen om å utslette, den begynte da med Guernica. Og fortsatte med de andre byene, og til slutt Hiroshima og Nagasaki, og i dag Aleppo. Kvalitetstransport, ja. Halla. Så bra. Vebjørn. Det er tung kunst. 550 kilo. Ja, men det er jo ikke noe. Bare ikke... Det blir en flat maler som velter hele greia. Ja, ofte når jeg kommer på teaterkaféen og sånn, så kommer det sånne forretningsfolk nærmere. Det, har du solgt noen bilder, eller? Altså, jeg driver ikke med næringsliv, jeg driver med åndsliv, ja. Det er jo den andre verdien ved det som er viktig. Og det er jo at forhåpentligvis har en kunstnerisk kraft. Men se, de gutta har gjort en ordentlig jobb her, altså. Her er det en del skruer, ja. Men jeg har funnet ut at det med å drive med kulturliv, det er 99% bæring og skjæving og skruing. Vi rekker dette da, han må hjem og lage middag til ordføreren, han har gitt med ordføreren. Så det er liksom, vi har et litt regime her altså. Der ligger nonne, vet du, det første bildet. Da tror jeg rett og slett bare tar oss og bærer det inn. Det er nonne som sitter med kikkerter. Og var rett og slett flyalarm og ringte da i kirkeklokkene. Og Louise hørte dette her og løp i dekning. Alle disse bildene handler om faktiske mennesker, om faktiske hendelser. Det har tatt 51-åringen 3 år og mange besøk til Guernica for å male den grusomme historien. Jeg håper at det skal sette folk litt ut. Ikke sant? Det er jo det man tenker som en skuespiller, eller man lager en film eller på scenen, at man rett og slett skal gripe folk.